er det det som er kameraet mitt. Ok. Så trykker du to da, så når han da begynner å prate, mm. så går det over der, så er det der. Ok. Det er det som er. Er det ikke noe solpudder eller sånt der da? Solpudder, nei! Nei, det har vi ikke brunnen der. Eller sminke, ikke minst. Sminke og... Ja, så går det faen. Så Knut, da setter du det som du liker å sitte, sånn cirka, så skal du... Lik å sitte? Ja, så at du har en posisjon. Ofte kan det være greit å sile ene håndtaket litt inni der en rastand. Sånn, så har du denne, og så har du... Du vet hva jeg liker? Ja. Jeg har klart styrig, vet du. Right, der ja. Har du vært med på det før? Aldri, ja. Utrolig koselig, for når du får på headset, ja. Så blir det en helt annen type samtale. Wow. Det er nesten litt sånn snort. Nei, jeg har jo ikke vært med på det, og, men jeg synes det er veldig hyggelig å prate med folk da. Det er jo litt stas det da. Men jeg er jo, altså det som jeg skal ikke si at jeg er bekymret, men det er jo sånn... Man kan jo fort, litt sånn avhengig av hvor man sitter og hva man sier og så videre. Når vi prater på et enerom, så kan det være litt lettere å si kanskje det man mener, fordi at det blir mellom oss. Ja, ta litt på. Ja, kjør på. Men skal man på en måte være politisk korrekt, og at man skal... Den skal ikke vris på. Å nei. Pil fram den. Der. Sånn. Ja. Og så hvis det skjer noe underveis, at noen av oss flytter på oss eller ditt eller annet, og utsnitt blir, så bare snakker du opp. Da er det bare å fortelle det. For det er liksom ikke noe, vi forholder oss ikke til rosa elefant i rommet. Og så har du muligheten, hvis du går på Knut nå, så kan du ta i bildet med den, og så kan du dra i det. Da har du muligheten å justere litt utsnitt der. Ikke dra ansiktet sånn, det er langt nok, du må helst dra litt ut til siden. Det som er litt forskjell med podd, du kan bare ta den enda litt nærmere, du. Wow. Og dra til den. Sånn. Det som er litt forskjell på type podd, er at hvis vi har et sånn nyhetsinnslag, da, så blir det liksom sånne 30-40 sekunder, og så må vi stå for det. Og da kommer egentlig ikke alt som har bygd opp til det vi prater om. Og da misforstås det på en helt annen måte, men når du hører en podd, da, så kan jeg på en måte sitte og prate med noen, og så sier jeg kanskje noe som er i grensa til å være ekstremt, eller noe du kan... tenkte jeg at du skal mislykke. Ja. Men for at du har hørt hele samtalen, så blir det litt annerledes. Mm. For det, altså, problemet er jo når du tar en bit ut av en samtale, og så bare publiserer du den, og du ikke får med deg oppkjøringen. Så i en podd så kan den tillate seg liksom også være litt mer løs. Da. Og kaffe, ja. Greit, ja. Og så er det... Er det aldri noe manus på podda mine? Nei, jeg husker du sa det. Jeg lurte på om du forberedte til dette, så er det sånn... Hva skal jeg forberede meg da? Jeg aner ikke hva jeg forbereder meg på, når ikke du har forberedt. Så, skal vi bare prøve? Vi prøver, og så blir vel dette klippet... Altså, som han sa, han rin og tune i julenissen, eller nissene på loven. Ja. Dere har klippet meg som en idiot. Jeg klippet meg som en idiot, ja. Det blir ikke klippet. Vi kjører one piece. One piece, ja. 3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Rindal Knut. Takk, takk. Konsernsjef i MyLift. En av våre kjære kunder, så vi har jo jobbet en del sammen. Ikke, vi har jo filmet deg litt. Jeg vet du ble titlert som kaffekoker av en av klippene våre her. Så da vet jeg. Da har du i hvert fall... bra takhøyde og selvironi når en av klipperne kan kalle det. Du er konsernsjef og så blir du titlert som kaffekoker. Det må gjøres det også. Det må gjøres det. Det er viktig. Det er helt avgjørende. Kaffe. Du er egentlig, eller du har vært bankmann. Ja, samme det. Hvordan startet den karrieren der?
Den startet egentlig... jeg startet egentlig med hockeyskolen, da, for å si det sånn. Hockeyskolen? Ja, altså, okay. Jeg drev med ishockey tidligere. Aha, aktivt? Aktivt med ishockey. Så du hockeyspiller? Ja, og dermed hockeyskolen. Da har jeg snus her da, så du klør de leppa sikkert. Ja, jeg kjenner det dirrer i overleppa her. Så, men nei, jeg startet med hockeyskolen. Og skjønte jo da etter å ha fått nok pøkker og taklinger at dette var ikke liv laget for meg. Videre i forhold til å leve økonomisk av det, så jeg søkte meg jobb og fikk jobb i DNB i Oslo først. Mm. Og så flyttet jeg etter hvert oppover til Innlandet og hjem igjen. Mm. Og så bytte jeg i for seg jobb igjen tilbake til Oslo og var der noen år. Og så fikk jeg barn og så videre, og da havnet jeg tilbake igjen til Innlandet og endte opp i bank igjen da, i Innlandet. Men korte versjonen av det er jo at jeg trengte å livnærme meg på noe, og synes jo tall og så videre hadde vært av interesse hele livet. Det har jo tydeligvis gått noen skolegang også da. Ja da. Ja, ikke bare hockey. Nei, det fikk vi meg noe på å si da. Ja, men, litt ekstra. Ja, fikk vi meg en bachelor i økonomi da. Kult. Så, det hørtes jævlig tørt ut. Det var tørt, men krydret med hockeyskolen samtidig, så var det fantastisk faktisk. Eller er det sånn at økonomi blir også fascinerende når du dykker djupt nok i det? Mennesker er jo forskjellige, så, og det er jo veldig fint. Men jeg synes jo tall og så videre er veldig interesse. Altså. Det gjør jeg. Jeg tror altså, enten så liker du, eller så liker du ikke. Ja. Men jeg tror det er mange misforstår når du sier at jeg liker tall, så, men det er jo mye, hva er det som gjør at tallene blir de tallene det blir? Det er ja. Der interessen er, for mange tenker som tall at det bare her driver mattestykker og lager kalkyler, men kanskje det som er det menneskelig spennende i det er jo på en måte hva er det som gjør forskjellen at dem får de tallene og dem får de tallene på en måte. Klart det. Altså de aktivitetene som ligger bak det er jo definitivt, men... Og det må du også skjønne deg litt på hvis du skal drive med tall. Ja, klart det. Altså du må jo ha innsikt i inputen, definitivt, og de aktivitetene som ligger bak. Og det kommer man jo veldig, veldig inn i når man typ driver i den virksomheten vi driver i dag, da, som vi prøver å sammenligne oss litt med de andre, og da er det sånn, ja, du kan sammenligne tallene, men altså, hvorfor er det forskjell på tallene? Mm. Lønnsomhet og det ene og det andre. Og da må du ha ganske mye innsikt i altså, produktmiksen, eller hva de holder på med, eller kundemiks, eller geografisk segment, eller... Ja. Men sånn som nå når du er på en måte konsernsjef der du er nå da, så må det være en kjempefordel det at du har, når du har jobbet i bank og jobbet opp imot bedrifter tidligere, så har du fått sett veldig mye. Da har du på en måte faktisk dykket nok inn til at du ser forskjell på hvorfor tall er forskjellig og hva er det som på en måte, for det er jo kanskje en sånn, du vil jo få en magefølelse på hva du har tro på som funker og ikke funker etter hvert, vil jeg tro. Ja, det har vært en kjempegod erfaring å jobbe i bank i 10 år. Man får jo sett, som du sier, veldig mange forskjellige bedrifter og veldig mange forskjellige måter å gjøre ting på. Mm. Noen har funket bedre enn andre, og så har man på en måte summen av alle disse erfaringene her har jo på en måte blitt meg da, og er jo på en måte mitt bakgrunnsteppe for de valgene som vi tar i dag hos oss. Ja. Men jeg tror jo på en måte at altså, den løsningen og den erfaringen jeg har er jo en ting, men samtidig er det å snakke med de ansatte hos oss for å finne ut av... høste de erfaringene jeg har og eventuelt hva de har og eventuelt koke det sammen til å før man tar en endelig beslutning da. Det tror jeg er nøkkelen da, for jeg tror ikke at jeg kommer på alle lysende ideene alene. Nei. Definitivt ikke. Nei, det er noe som plukker ut av det beste og så setter sammen et puslespill som blir et pent bilde da. Men dette er jo litt sånn, jeg synes det er alltid spennende med folk som har jobbet tett opp mot andre bedrifter og sett mye av bedriftsgrenene med tanke på at jeg på en måte driver en slags butikk selv også. Men, slags butikk? Ja, det er jo en butikk om vi kan da. Ja. Men
Hva har du noen sånne klassiske ting du har sett på de 10 årene i bank, sånne der feller nyoppstartet? Altså vi alle har hørt om liksom det klassiske blodbadet 3-4 første året, mange detter av etter fjerde året. Altså hvor er det vi som da på en måte starter butikker ofte går i feil retning? For jeg er jo det du kan kalle en sånn radis som bare har en visjon og en drøm og bare kjører på, og så er jeg ikke så god på de tallene som du har en interesse for. Så tar jeg liksom de problemene litt etterpå da. Nei, man kan jo, det er mange som har kommet veldig langt uten å ha fokus på, jeg tror ikke det er en oppskrift til mål eller til å bygge et selskap da. Nei. Men en ting som man kanskje undervurderer veldig ofte, er jo behovet for kapital og likviditet ikke minst. Det jeg vil kalle det kanskje det viktigste og for der kan du kanskje ha to eller du har flere varianter, men du kan ha den ene som får det til å rulle og gå på år 1 og kanskje ikke det ønske om å vokse, og så kan den på en måte være der trygt og godt til den går av med pensjon, og så har du den som på en måte vokser, og da kommer det alltid en sånn likviditetsklemme, for han tror jo, altså det å vokse fort da, ja. Tenker jo alle sånn kjempebra, good on you, bare kjør på, dette blir bra. Men der merker han at han møter seg selv i døra noen ganger, for det koster noe tullet å vokse. Klart det. Penger du ikke har. Ja, ja. Det er veldig ofte å holde på å si vi som driver en såpass kapitalintensiv bransje som vi gjør, er jo helt avhengig av å ha en ting kapital, og ikke minst tilgang på kapital. Og vi har jo bra med tillit hos de som gir oss fremmed kapital. Da. Så det er jo kjempebra. Mm. Men er det noen ting du har lagt merke til på en måte nystartet bedrifter oppe, der kanskje på en måte de gründere som driver på glemmer seg litt bort, da, og så møter seg selv i døra underveis? Det er vel egentlig bare for å fortsette på det jeg sa i sted, at man tror at ting bare ordner seg basert på at man har laget et budsjett, og man ikke tar de tingene på alvor da, rundt den med likviditeten og veksten, at altså, det kommer til å koste, og man tror at det ikke kommer noen fallgruver underveis. Livet skjer ikke, liksom. Nei, akkurat. Og kanskje også at man skal holde på med flere ting. Altså, det å holde på med én ting er jo noe, men hvis man skal holde på med 2, 3, 4 ting samtidig i samme butikk, så er det jo noe med kapasitet til de ressursene du har. Altså, døgnet har jo bare 24 timer, selv for gründeren. Mm. Ja, og pusheren etter til slutt så blir de timene av våken litt dårlige, for at du jobber akkurat litt for mye. Ja, klart. Du begynner å glemme å surre og klart, kanskje ikke bli det den skal være. Veldig spennende, men når du prater på budsjetter, hva er det du legger vekt på når du skal sette et budsjett da? Hvis du, altså, for budsjettet er jo noe jeg kan lage på maskinen her også, så setter jeg liksom, dette skal være sånn, sånn og sånn. Og så vet både du og jeg at budsjettet forholder meg til om en måneds tid. For da har det skjedd ting, så da begynner jeg å flytte på ting. Mm. Og så blir liksom ikke det budsjettet tatt på alvor. Det er akkurat sånn, sånn intensjon om et budsjett neste år. Men det er ganske tøft å klare å holde det. Ja, men jeg tror det, altså, om du kaller det budsjett, det er jo kanskje noe negativt ladet ord i forhold til at du skal spare og følge opp og så videre. For det er litt sånn, man hører kanskje mer om det på luksusfellen og så videre. Ja, ja, ja. Du får den type ladning i dag, men i hvert fall en prognose, da, eller sånn, noe du tror om neste år, altså, i forhold til topplinje, i forhold til ulike varekost, lønnskost og så videre. I forhold til at du, basert på det, så kommer du ut med et resultat. Og all erfaring tilsier jo at altså, man bør jo følge opp dette jevnt og trutt, altså, fra måned til måned, fordi at faller du av i første måneden, og du ikke får vite om det før i måned 6-7, så kan det bli tungt å ta igjen det, for å si det sånn, for da har du bare halve år igjen å gjøre på. Men du kan jo ta grep når du på en måte ser dette underveis, og en faktor du ikke har kontroll på er jo markedet, og ja, du må kanskje justere underveis, men det at du på en måte har noe å forholde deg til i forhold til basert på den topplinjen og de ulike kostnadspostene, så får du da et resultat,
da kan du lettere styre gjennom året, og, og ikke minst altså, hvis du skal ha behov for noe fremmed kapital, altså, så kommer de til å be om dette her. Altså. De vil se det. Ja, ja, og hold på å si i forhold til deg og din butikk også, så det sånn i forhold til eieren vil jo ha aksjonærverdier. Synes jeg selv. Klart det, og det å styre underveis, du må jo ha noe å styre etter. Altså navigerer du uten kart og kompass, det blir litt vondt. Eller på altså, magefølelsen. Jeg skal ikke, altså, magefølelsen er, den er kjempeviktig. Ja, ja, ja. Jeg... Men han tromfer ikke kulerabba? Nei, men ja, men jeg, når jeg jobbet i bank da, så lånte jeg, altså det var veldig sjeldent, jeg ga et svar der og da. Jeg hadde behov for å sove på det en natt, og så brukte jeg magefølelsen. Altså, så det er det i banken nå? Ja, men det, er, det handler jo om det. Altså, har du troa eller har du ikke troa? Og altså, må du selvfølgelig kunne dokumentere den magefølelsen. Ja. Og det er jo det det handler om også altså, i dag hos oss. Altså, magefølelsen er at, vi, at det er sånn og sånn. Og så må man da sjekke om kart og terreng stemmer. Og gitt at det gjør det, så henger det på grep. Men det er noen ganger at dette ikke helt er i orden, for at man hadde glemt og tenkt og så videre. Så, men man skal ikke glemme den. Magefølelsen er kjempeviktig. Men la oss si, hvis du skulle gå til en bedrift, da, så skulle du, de ønsker å låne 100 millioner. Hvor mye research gjør du i forkant av et sånt lån? Altså, du ville få noen papir av de selskapene, og ditt og datt, og de viser på en måte, men Hvor mye vil du, må du som bankmann dykke inn i selskapet og få en forståelse for det? For det er jo sikkert masse ting du kan se på papiret, men du må faktisk sitte bakom og sjekke og holde til det. Da. Altså hvis man tar noen gitte forutsetninger da, på en sånn type ting, så må man jo da ta for gitt at altså, det er jo noe sikkerhet der, og det er noe gjeldsbetjeningsevne og vilje der. Men det som kanskje er det viktigste bak det er jo da liksom sånn, ok, hvilken tillit og hvilket inntrykk får jeg av de som driver dette selskapet? Hva er planen med dette? Hva er strategien? Det er vel egentlig de to tingene utenom om, altså, økonomien i det da. Og det er jo vanskelig å få til uten å treffe vedkommende og høre på hva de har å si og bruke magefølelsen. Så dere er ikke inne i liksom, å prate med regnskapsfører og sjekke liksom, inn på gulvet og sjekke drifta? Liksom. Nei, men det blir ofte... Jeg synes jo det aller hyggeligste med den gamle jobben min i banken var å besøke kundene. Altså, reise ut til kunden, se hva er det du holder på med, hva er det som fyller din hverdag. Da fikk man et inntrykk av sånne enkle ting som er det rotet eller er det ryddig her? Og så ser man da om hold på å si kart og terreng stemmer med hva ledelsen har sagt. Og først da får du inntrykk av altså, stemmer dette? Har du tillit til at disse skal få låne disse penger? Og det er jo egentlig det er litt det handler om i dagens situasjon også i forhold til altså, nå er det jo ikke penger, men nå er det jo utstyr. Så, men det har jo en verdi, og det funker jo. Det er jo i og for seg penger pakket inn på en annen måte. Ja, det er jo, penger er jo verktøy, og det er jo utleieutstyr, og det er verktøy det også. Men der har det skjedd noe, altså når vi er inne på det utleiemarkedet, så ser du at større og større selskaper, og for så vidt små selskaper, har bedre økonomi av å leie utstyr. Altså, omfanget av utstyr i dag, har blitt så mye større enn før når vi bare hadde på en måte en hammer og en type spikerpistol. Kanskje dårlig metafor med spikerpistol, men det virker sånn at flere og flere selskaper som tjener penger leier utstyr. De kjøper ikke selv, har ikke på lager, de har ikke ved likeholdet. Nei, og det er... Nå er det kanskje noe inhabil da, når man sier det, men allikevel så ser man jo at...
det har jo kommet nye krav I hvert fall til de litt større selskapene, altså sånne regnskapsmessige krav som IFRS 16 og så videre, som gjør at du må balanseføre forpliktelsene dine, som gjør at... på norsk? det betyr at du kan fort... du må vekte kapitalbindingen din, du må som selskap så må du velge hvor du skal investere. Skal du investere I altså, en type gravmaskin, eller skal du da leie den og heller dra flere prosjekter? Ja. Og det henger jo ihop med hvilket avkastningskrav man har som bedrift, og det kan hende at det lavt avkastningskrav, for eksempel på maskiner og utstyr. Mm. Og vi ser jo tendensen av at de større selskapene, De velger å investere mindre I utstyr og leie mer, og det har jo noe med kapitalbindingen å gjøre. Altså, de vil ha slankere balanse, og de ønsker ikke å sammenblande prosjektrisiko som de holder på med da utstyrsrisiko, altså typisk et eksempel av en gravmaskin på 10 år. Ja. Ja, for da har du plutselig 2 risikoer da. Ja, og så det sånn at når du ferdig med et prosjekt da, la oss si for altså, du får en jobb på for eksempel 10 millioner, og så snur du deg rundt og får tak I utstyr og ting og tang og folk og ressurser til å gjennomføre jobben for 9, og gjennomføre prosjektet fra, I det tidsintervallet det går, fra A til Å, så har du tjent 1 million. Mhm. Men når du begynner å tenke sånn at du, jeg skal kjøpe inn denne spikerpistolen, denne gravmaskinen og så videre inni der, så blir det vanskelig å se på hvilket avkastningskrav, for da kan du jo på en måte mikke til de tallene som du selv vil. Og så blir det jo sånn at disse prosjektene, for man tenker jo da, du, denne tar jeg med meg på neste prosjekt, ja. Men starter neste prosjekt samme dag som du avslutter. Eller står den. Nei, mest sannsynlig ikke. Så blir det et opphold på tid. Og hva skjer da? Jo, du må jo da frakte dette utstyret til et lagersted. Mm. Der tar det noe plass. Hva koster det? Hva koster lagerstedet? Ja, ikke sant? Hva koster det å ha det på et lager? Og så må det jo sertifiseres og håndteres og skiftes og service og ditt og datt. Hva koster det? Har du en ansatt bare der da? Ja, og så begynner vi dette begynner med ett. Type utstyr, og så begynner det med 2, og så blir det et slags intern lager, og så... Ja, da har du også faren, at da plukker du ut meg, August, du skal ta oss og serve den maskinen og få sertifisert den, så skulle du egentlig hatt meg ut på prosjekt og tjent penger, men I stedet for å stå jeg da inne på lager og bruker da min arbeidstid, som egentlig skal produsere noe for deg, på... Ja. Så det jo, da blir det umulig å regne på det. Ja, og da den kapitalbindingen der, den ganske avgjørende å holde på å si sånn snure fra et eierperspektiv da. Ja. Så ville jeg sagt sånn at det hadde jeg som eier sagt til min bedrift at vet du hva, vi investerer ikke det. Ja, det kan være lønnsomt gitt at det noen forutsetninger her. Men det binder opp kapitalen, og det gjør at vi forplikter oss og så videre. I tillegg så har vi ikke ressurser til å håndtere logistikken, servicen og så videre. Vi skal være profesjonelle og gode på det vi driver med, så vi setter bort det, og leier inn utstyr, da får vi på en måte levert, og vi også blir jo mer profesjonelle part. Vi blir jo mer og mer ansett som en underleverandør, da, som skal tilby. Ja, for dere jo tidlig inn I fasen nå. Ja, så prøver man å tilby noe mer enn man ønsker å gå fra type ordremottak, da, hvor man blir ringt til. Vi trenger dette til dette tidspunktet og dette stedet. Kan dere levere? Ja. Så ender man å prøve å komme tidlig inn, planlegge sammen med kunden, finne gode løsninger. Og det sparer jo da kunden på I neste hånd, fordi at da har man jo kanskje laget en tegning av området, og blitt enig om hvordan man skal gjøre det, og når da en av oss kommer ut og skal gjøre monteringsjobben der ute, så vet man da hvor det strømskapet skal stå, og man slipper å måtte stå og dra prosjektlederen i trøya for å spørre om hvor skulle dette skapet stå. Mm, det avtalt på forkant. Det avtalt I forkant, og så det ikke da bare ett sånn skap, det jo da mange sånne skap, og det noen gjerder, og så det ditten, og så det datten, og så.
Så det å på en måte gå opp den løypa og bli mer profesjonell, det tror jeg kommer til å gjøre at kundene våre kommer til å tjene mer penger. Mm. Og ikke minst, altså, det er ikke det å dytte under en stol også, at da kommer vi også vidt til å tjene mer penger. Så, men det er en vinn-vinn-situasjon. Det er gøy når du ser det, når du forklarer det sånn, så ser jeg jo, jeg mener jo, for de andre som driver samme type bransje som meg, så det største, eller en av de store fellene du kan gå i her da, er at du blir sånn utstyrsfrik. Jeg jo har jo innimellom behov for et kamera som koster 400 000 og linse til 100 eller et eller annet. Og kan være på en måte, i begynnelsen så var jeg veldig fristet til å kjøpe dem, så jeg kjøpt på en måte det basic utstyret. Så det har på en måte, jeg føler at jeg har minst mulig knøte opp kapital her inne, så får jeg bare leie det kameraet jeg trenger det. Mm. For hvis jeg får en, hvis det blir en variasjon i markedet nå da, mm. så kan jeg jo egentlig teorien sånn jeg ligger på utgiften, så kan jeg nedbemanne til at det er meg og en person til, og fortsatt skal jeg få det til å gå rundt. Mm. For jeg har ikke, men nå hadde jeg dratt på med noen leasingavtaler på disse store leaserygga og kameraene og greia der, så hadde jeg bare låst meg dønn fast. Nå kan jeg forstå vokse hvis jeg ønsker det, men jeg er litt nøye på at jeg ikke ønsker å kjøpe for mye dyrt utstyr da. Nei. For da har jeg ikke mulighet, skjer det noe marked da, så står jeg der. Ja, jeg må betale. Den kapitalbindingen som du eventuelt, altså det gjelder jo like mye en stor bedrift som en liten bedrift, altså sånn om det er et kamera eller om det er et annet type produkt, så er det sånn at hvis jeg har mulighet til å leie det, så er det sånn at du, den leier jeg inn i den perioden jeg trenger det, i stedet for at du må ut med de pengene med en gang, og så... Så får du avsluttet regnskapet på prosjektet. Ja, ikke minst. I stedet for at du på en måte har gjort en investering på maskinen, som da koster kanskje 1,8, ja. Og så har du brukt den i 12 måneder, og så vet du at du skal ha en type 3-4 år til på den maskinen, og så, ja, så står det på et lager. Ja, og så slutter vedkommende som har kjøpt den, og... Det er ikke informert til de andre, og så, ja, det er noen fallgruver i forhold til det der som kanskje ikke passer inn i Excel-arket. Altså, jeg er opptatt av tall, men de tingene du mest sannsynlig ikke putter inn der, de ser på en måte på kjøpspris mot leiepris, men de tar jo ikke inn logistikkostnadene ved det, lagerkostnadene ved det, sertifisering, det å på en måte ha muligheten til å leie et nytt utstyr hvis det kommer nye krav til, altså et enkelt eksempel er jo altså fossildrevet versus el, altså fossilfri byggeplasser. Du, jeg sitter og kjøpte inn masse maskiner, så er det sånn, hva er det verdt da? Ingenting. Så det å da ha et mye mer konkret risikoforhold til det, jeg synes jeg tror det går den veien da. Jeg hadde jo en maskin som var leid inn hos NCC tidligere på et veiprosjekt, og da tidligere så hadde jeg på en måte eid gravmaskinen selv. Går det også i næringen, eller? Ja, og så leide jeg leide maskin. Og det som var det positive med det var at da hadde jeg da en type korttekka 25 tons gravmaskin som da var behov for på det anlegget. Men på neste anlegg for å komme inn skal godt at du vil ha hjulmaskin eller 40 tonner. Og da kan jeg egentlig bare levere inn at den 25 tonneren og ta ut den maskinen som du da som kunde trengte at du skulle bruke. Klart, jeg kunne begynt å regne på det styr og stell. Men da jeg så at hvis det ofte mellom de anleggene, så kan du kan gå kanskje 18 måneder på et anlegg, og så kan du få 3-4 måneder som du har i påventet før du kommer inn på neste anlegg, oppstart på et anlegg. Og hvis jeg begynner å regne leasinga på de mellommånedene der, pluss at i leia så slapper jeg betale for helgedagen hvis det er ferie og sånne ting, så stopper de bare leia. Så når jeg regnet på det der, så var det egentlig no-brainer å leie den maskinen. Service eller alt, så jeg tenkte ikke tenke på det. Så lenge ikke jeg ødela noe, så kostet det meg ikke en krone ekstra. Nei, og så er det litt sånn, hva er det du skal tjene penger på da? Altså, det er jo... Ja, skal du tjene penger på å kjøpe maskiner, eller skal du tjene penger på å bruke dem? Ja. Ja. Det er to forskjellige ting, det. Ja, det er jo, og veldig mange av våre kunder, altså... Det går den veien at de ser det, og jeg synes jo at det blir mer og mer... klart, og det er jo noen kunder som har internlager, men det er jo litt sånn fra gammelt da, hvor det er sånn at de har hatt det, og det ender, ja, men da har du den utstyrsparken du har, og det å på en måte vende seg bort fra det enden på, altså jeg skjønner jo det er en frihet, jeg kan plukke den minigraveren eller den hengeren, jeg kan gjøre når jeg vil, det er mitt, jeg bruker det som jeg vil, ja.
Men jeg tror ofte i enden av viset, hvis det går noen år tilbake, så er det ganske mange maskinentreprenører eller andre typer som, når de da går av med pensjon, ja, de har hatt lønna seg hele veien, og så har de på en måte bygget opp et veldig sånn stort varelager av type maskiner, utstyr, reservedeler, servicedeler, verste. Men når de går av da med pensjon, så sitter de egentlig ikke med en pott, men de sitter med jævlig mye gamle bulldozer og gravmaskiner. Hva har det vært da? Ingenting. Så ruller de inn i pensjonen, og så har de egentlig bare hatt de der 4-5-600 000 i året. Jobbet da type alt for lange dager og helger, og så sitter de med noen gamle brakker og noe småtre. Og det er ikke verdt noe. Det var verdt noe når du kjøpte det. Men hadde du leid det, da skulle du tatt de penger ut i lønnen. Da. Ja, altså som eier av et selskap også, så hadde man jo sett på avkastningskrav, og skal man akseptere et lavere avkastningskrav hvert år, fordi at man har valgt å investere i masse utstyr som binder kapital. Altså, hadde jeg bestemt, så hadde jeg på en måte valgt som på kundens side da, så har jeg tenkt at dette, det er jo helt klart at vi skal leie. Altså, den risikoen, i forhold til våre avkastningskrav, så er ikke, den risikoen skal vi ikke leve med. Der, vi jobber jo med masse forskjellige kunder, og det er jo noen kunder har tatt dette til sitt hjerte og er fantastisk flinke, og dette synes jo igjen på deres marginer, så vi synes jo det er moro at det viser seg de tallene da, i forhold til de aktivitetene, i forhold til å sammenligne tall som vi snakket om i sted. Du har et godt produkt å selge dem, rett og slett. Ja, og sånn uavhengig av om de på en måte, altså vi ønsker selvfølgelig at de skal leie hos oss, men vi mener jo, jeg mener jo av hele mitt hjerte at det er riktig, uavhengig om de velger å bruke oss eller noen andre. Fordi at det er økonomi i det, rett og slett, og ikke minst så handler det om risikohåndtering og avkastningskrav. Men i den driften du driver da, hva tenker du er fokusområdet for dere fremover for at dere skal kunne fortsatt bli både flinkere og bedre likt? Altså, hvordan tror du fremtiden, uten at du skal røpe noen forretningshemmeligheter? Altså, men jeg vet at dere er jo fremme i skoene og ser dere nye løsninger hele tiden og følger med på. Ja, altså jeg prøver jo så langt lar seg gjøre og sette meg, altså jeg er ikke alene om det, men å sette meg inn i kundens behov og ønsker og hvordan de ønsker å ha det. Så kundeopplevelsen er jo veldig sentral hos oss. Hvis vi klarer å få den kundeopplevelsen til å på en måte sørge for at de får dekket sitt behov på byggeplass eller på arrangementet sitt eller hva det nå enn er, så friksjonsfritt som overhovedet mulig, og til avtalt tid og pris, så tror vi at vi kommer til å lykkes i fremtiden og på en måte fortsatt ha en god posisjon. Da. Men dere har jo blitt veldig store. Da. Altså, ja. det er jo ikke en hjørnebedrift mer. Altså, dere driver stort. Og det som kanskje har latt meg imponere forløpig med dere, er jo at dere er store, men dere er fortsatt små på det med kundeopplevelsen. Altså, jeg kan fortsatt vite navnet på hvem jeg handler, og det er en menneskelig forståelse inni der, kontra at jeg har opplevd når jeg har leid ting på kanskje noen type større selskaper, der det sitter noen i Oslo som tar avgjørelsen, og den som sitter da der foran skranken meg har ikke mulighet, for det er noen andre som har bestemt, og ferdig. Og så vil jeg oppfatte det som at de hører meg ikke, de ser meg ikke, de tilpasser seg ikke helt tatt. Hva er det jeg betaler for? Betaler jeg for vrangvilje her, på en måte? Og hvordan skal dere klare å holde den strukturen? For jeg mistenker at det stopper jo ikke å vokse i dag. Jeg tror at den kulturen som har vært med helt fra starten av, som gründerne har bygget opp, den er gjennomsyret i hele bedriften, og selv om man blir større, altså nå er det 130 ansatte totalt i gruppen, og selv om man da blir større, så når man ansetter nye folk her, så glir de inn i den kulturen, og da tror jeg at
man bare tilpasser seg, og man får, altså, det høres jo kanskje litt, litt naivt ut, men jeg tror at det skal gå veldig greit, i og med at man har klart å ha en så fantastisk kultur i bånd. Ja, altså, men, det smitter jo over, da. Ja, det, helt klart, og den smitter jo over på meg også, definitivt, og man fikk jo man ble en del av kulturen i for seg dag 1, så men er det på en måte i den veksten dere er i, er det på en måte, altså jeg skjønner at det er noe med kuleram og penger å gjøre også, men holder dere nok tilbake, altså er det en tanke bak, altså har dere en ønsket vekstkurve for å kunne bevare den kulturen da? For det er kulturen som gjør at MyLift er MyLift. Ja, ja. Altså produktet er jo stort sett like, altså noen kan ha mer utvalg enn andre, men, men det er jo folka bak. Klart det. Det er den som kommer og leverer på plass som avgjør dette her. Klart det, og altså, produktet er jo homogent, altså, det er jo helt likt med et annet klistermerke. Teori kan alle kjøpe det på en måte. Ja, ja. Ja. Og håper å si, det er jo ikke stor forskjell på altså, en sakselift eller en brakke, eller, altså, det er ganske likt, annen logo. Og det som skiller oss fra de andre er jo egentlig folka. Vi har jo fantastiske folk som jobber hos oss hver eneste dag, og med den kulturen vi har i forhold til når folk stiller opp og gjennomfører arbeidsoppgaver, det er helt fantastisk. Man blir litt rørt når man tenker på det, for at de lever og ånder og leverer gode kundeopplevelser fra tidlig i morgen til sent på kvelden, både hverdager og helg, og det er det som gjør at vi har livets rett, også i fremtiden, tror jeg. Mm. Ja, jeg tror du har veldig mye rett i. Så, men det er litt artig å se hvordan dere klarer på. Og dere har jo, bare på den tiden jeg har vært med og jobbet litt sammen med dere, så har dere jo, dere ekspanderer jo hele tiden. Men jeg synes jo på en måte, fortsatt så er det samme stilen internt. Mm. Det er ganske høyt under taket. Mye menneskelige personligheter. Ja, ja, ja. Og det tror jeg det må være. Altså, det må ikke være rigid og byråkratisk. Da får man ikke den kulturen som vi har. Da. Kanskje er det som knekker kulturen når ting blir for byråkrati, vet du ikke? For da jobber du plutselig bare for et konsern. Ja, det er kanskje det. Det vet jeg ikke, men det er jo litt sånn i forhold til de gamle hockeyskolen, da, så er det litt som å være en del av et lag. Mm. Man spiller kampene sammen, og man kjemper sammen om å vinne. Ja. Mot alle andre. Dere har vært litt tøffe på markedsføringen deres. Vi har jo vært delaktige der, men det er jo ikke mange så store selskaper som har godtatt så frisk type markedsføring. Da. Dere har jo bydd på dere selv på et års tid. Definitivt. Det har vært... Har det gått kaldt ned over ryggen din noen ganger når du har sett det? Nei, det har egentlig gått veldig bra faktisk. Jeg synes det. Jeg har jo selv kanskje unnviket noen av disse kameraene når de har vært hos oss, men vi har jo mange personligheter hos oss som er meget kvikke kommentarer, og de passer mye bedre på video enn det jeg gjør. Ja, jeg synes du leverer bra. Jeg synes det er veldig stas de gangene du har vært med, for du har jo din humor som passer bra inn, synes jeg. Kontraster er jo det som skaper spenning. Ja. Hvis alle er helt like, ja. Så det er kontrastene. Ja. Men det er jo det er ikke noe stikkende stol at jeg... Sånne kunder som dere vokser ikke på tre, da. For å si det sånn. Det er ikke alle som tør. Nei. Nei. Så det har jo vært litt sånn imponerende, for det er jo, som du sier, med 130 ansatte, så er det noe med å tørre dette der også, da. Har dere hatt mye diskusjon på bakgrunnen rundt det, eller? Nei, det har egentlig gått greit. Og det var jo, vi var vel kanskje flinkere til å begynne med i forhold til, da hadde man jo noen... ja, kall det pågående events da, hvor du på en måte hadde den Biggest Loser og så videre, som gjorde at man hadde en progresjon på ting, hvor det var sånn at man følte programmet, og så så det var jo i og for seg før min tid, og det synes jeg var det var litt morsomt. Så man burde jo kanskje hatt flere sånne event, krevende kanskje å sette i gang og det er vel et event i gang nå da. Var det ikke noe Kollen?
Jo, nå det... Nå det... Satser de på deg? Du ser jo ganske sprek ut, så du kan jo løpe litt, vil jeg tro. Ja, men det skal konkurreres mellom MB-stillas og MyLift. Så jeg får stille nøytral den, så får være med som... Ja, men sitter ikke på MyLift da? Det blir naturlig at du løper med dem da. Nei, jeg tenker at de får konkurrere MB mot MyLift, og jeg tror... Det er mye vilje hos MyLift, men de gutta som i MB, de løfter jo stillas hele dagen. Og, ja, jeg vil tro at de er spreke. Sånn, løping er jo noe annet enn å løfte tunge ting, da, men man har jo en fysisk forutsetning for å klatre være litt... Klatre opp og ned i stillas hele dagen, det er godt form, tror jeg, med flest av dem. Ja, jeg tror det. Jeg tror det er... Kristoffer ser ikke ut som en vass stillasmontør, kanskje? Nilsen? Ja. Nei, han... Nå har jeg ikke tenkt på den stereotypiske stillasmontøren, men... nei, det... Han går i hvert fall ikke under den, tror jeg. Han er mer en typisk arbeidsvarslinger, kanskje? Ja, ja. Kontordame, som han har titlert som. Ja. Akkurat som jeg ser kanskje ut, mer ut som en kaffekoker. Ifølge Maren, du får ta og plukke hønene meg etterpå, så får jeg se hva det er for noe. Det strammer litt opp her, liksom. Fortell dere som betaler regningen her. Det passer seg litt rann. Ja, ja, ja. Det er, vi elsker kundene, sånn er det bare. Ja. Hva er fremtiden på MyLift, tenker du? Hva er det liksom, har dere noen målsetninger du kan dele med oss der? Nei, målet er jo... Vi vil jo følge med veldig nøye på hva som skjer, og så ønsker vi å være fremoverlent på innovasjon og tenke nye baner for å kunne gi kundene, dekke kundens behov enda bedre enn det vi gjør i dag. Og hvordan vi skal gjøre det, det har jeg ikke svaret på. Annet enn at vi jobber med å på en måte tenke nytt hele tiden, og der må vi jo gå litt i dialog med kundene våre også, for å høre hvordan de ser på de mulige tingene som vi tenker på bakrommet hos oss. Mm. Så... Men målet er vel, det er jo litt sånn isolert sett i forhold til, vi driver jo med å kalle tre ulike virksomheter, da. Altså stillasvirksomheten og utstyrsvirksomheten, og det er jo de to i Norge, og så har man jo et svensk ben også. Så, hva er det som skjer i Sverige der? Der er det den... Det er jo, der er vi jo nisjeleverandør av utstyr, så vi leier ut lifter. Så det er kun lifter? Det er det kun lifter. Så det er ikke på samme skala som i Norge med alt? Nei, markedet i Sverige fungerer, der skiller man ut entreprisen, altså kundene våre skiller ut entreprisen som en egen liftentreprise. Ok. Så det går ikke under Pigghammar, varme av bygg? Nei, og skal det sies at andre steder i Europa også, så er det jo flere andre leverandører som har valgt den nisjetilnærmingen. Mm. Sånn, hvis jeg liksom prøver å se inn i glasskula da, 10-15 år frem, så vil jeg jo tenke dit at altså, kunden vil ønske en friksjonsfri hverdag, altså mest mulig, ja, tror jeg. Få flest mulig egg i samme kurv? Ja, i forhold til at han vil på en måte gjøre det enklest for seg selv, og da tror jeg på en måte at den type virksomhet som vi driver må tilby alt. Å være en generalist. Det er det jeg tror. Ja, det faller i hvert fall hjertet med. Altså, skulle jeg på en måte bare leide lift av deg, og så skulle jeg leide noen annen type hus eller annet sånt, dømme hatt lift, så hadde jeg sluttet å leide lift av deg. For jeg ville hatt faktoren fra ett sted, og så er det noen mennesker jeg kjenner. Jeg blir kjent med transporter, han som kommer og leverer det. Altså at jeg får en jevnhet i det da. Hvis jeg skal ha to numre, to forskjellige selskaper, jeg hadde ikke satt pris på det. Nei, så kan man dra det over til dagligvaren, da, altså, hvor du før gikk innom først bakeren, og så kjøttmannen, og så gikk du innom og altså, plukket opp masse forskjellige. Så er det sånn,
ja, hvordan funker det i dag? Nei, du får alt på Kiwi. Det funker fint. Ja. Og du er happy med det. Og det er jo sånn, det er jo friksjonsfritt. Bruker mye mindre tid på å ta alt på et sted. Så klart. Og ikke minst, altså, kanskje handle på nett i tillegg. Altså. Mm. Synes jo det er helt fantastisk. Blir det mer og mer nettbestilling på leieprodukter, tror du? Det er sånn både og. Jeg tror det i forhold til de som kan planlegge på noe, men så har du de ad hoc tingene som skjer da, som er sånn, du, nå haster det, jeg må ringe og få snakket med noen, for at nå trenger jeg noe å bestille og så. Ja. Og det, den tror jeg man ikke kommer unna, men type ting som, man jobber jo på å kalle det andre tider enn når det er åpent, for eksempel, så kan man jo da altså, sitte med utstyrsavmelding eller bestilling til dagen til neste uke og så videre. Kan du sitte med for eksempel på kvelden da, sitte på nettet og trykke inn hva du har behov for i forhold til neste leveranse eller hva som skal hentes neste gang, så kan du drive og huke av det på nettet. Det tror jeg vil være ja, det er sikkert mange ting du ikke trenger å prate om på en måte. Altså, skal jeg ringe og se om jeg skal grave Martin eller lifte, så kan det ofte være greit at jeg da prater med keeperen da, eller Ørjan også. Hva trenger jeg? Mm. Nei, der tror jeg du klarer det fint med en sånn og sånn maskin. Mm. Hvordan ser du ut der? Det er sånn, ja, nei, men da trenger du ikke den store. Men klart, det er mange ting du sikkert kan bare ta på nett. Ja, jeg tror nok at det blir litt mer sånn, men jeg tror det vil være jeg tror man vil få en helt annen, sånn, mer sånn rådgivningsrolle, da, at man ikke blir sånn ordremottak, at man mer blir et rådgivningskontor, og man er kanskje mer tettere på kundene i forhold til oppfølging, passer på at de har riktig utstyr til, eller rett produkt til avtalt tid og pris. Da. Det tror jeg blir enda viktigere. Men det er jo et helt annet dyr det, for det krever jo noe helt annet bemanning og kunnskap, i stedet for bare på en måte at folk, her har du lift, her har du gravmaskin. Mm. Stille større krav til gutta deres. Klart det. Men det virker på meg som om det er veien man har lyst til. Altså, det er veien vi tror det kommer til å gå, og det virker som om det er veien man har lyst til å gå også. Altså, og for å på en måte få satt, altså, ting henger jo sammen, og den kundeopplevelsen man ønsker å ha hos oss gjør jo at man har på en måte bolket opp i nisjer da, altså sånn internt i nisjer, altså hvis du da for eksempel skal ha tørking eller varme eller et eller annet på byggeplassen din, så skal ikke alle ansatte kunne det, og så hvis du skal ha stillas, så skal ikke alle ansatte kunne, altså du får det behovet du skal ha, det kommer du til rett plass internt hos oss, i forhold til hvilken avdeling vi har delt opp i. Og det er jo en del av den kundeopplevelsen som vi har troet på. Da. Mm. Vi håper at vi klarer å vri det dit, enn at det er jo litt sånn, kall det personavhengig, jeg ønsker å snakke med, altså den og den, så er det sånn. Ja, sånn er mennesker. Ja, ja, og det er jo egentlig greit, men samtidig så må man på en måte snu på det, altså den, du ønsker jo at du skal få det beste rådet, og da i forhold til skal du beregne strøm eller varme eller et eller annet, så kan du ikke, det er hyggelig å snakke med Knut, men han kan ikke det, altså. Nei. Ja, du kan snakke med meg, men dette må du snakke med energiavdelingen om. Mm. Eller stillas, altså beregne og få dette i 3D og så videre. Dette kan du ikke snakke med han om, da må du snakke med han eller hun. Det gjør at det hele blir en tryggere sak, da, for jeg ser jo på en måte, jeg handler jo kamerastyr på Skandinavia Foto, og da har jeg på en måte to selgere der, som jeg føler kan det feltet vi jobber i. Mm. Og da er jeg veldig klar på at det er dem jeg vil prate med, for det er, ja. Jeg har egentlig ikke tid til å sette meg inn. Jeg burde sikkert ha hatt det, men jeg har ikke energi til å sette meg inn hver eneste modell. Og da synes jeg det er godt å gå inn til en selger som jeg vet har den kunnskapen om det produktet som jeg da ikke har kunnskap og ikke har produktet. Så kan han se meg rett i øya, så kan han forklare meg forskjellen. Mm. Så han egentlig bare oppsummerer egentlig hele verset om de to forskjellige kameraene. Så plukker han ut hva er relevant for meg. Jo, sånn du driver, August, så har denne den fordelen, den fordelen der. I det tilfellet her så ville jeg gått for den, eller, altså, og da gjør det som blir ganske rask enkel handel for meg da. Så
så det synes jeg behagelig, så skal jeg gått inn i en annen fotobutikk nå, så... Så du googler deg ikke gjerne i forkant for å sjekke ut og så videre? Orker ikke. For det skjer så mye i utstyrsbransjen. Hmm. Det, altså, for alt jeg vet, så kommer det en ny modell neste måned. Ja. Altså skal du på en måte, skal jeg begynne å sjekke hver eneste mikrofon, hver eneste linse, hver eneste kamera, så rekker jeg snart ikke å jobbe. Nei. Så jeg føler ikke at jeg har tid til å drive med, da bare ringer jeg han som jeg vet jobber med det og er oppdatert til enhver tid. Hva gagner meg? Mm. Får jeg nok ut av pengene mine der, eller hva tenker du? Og da, noen ganger kan han si at jeg hadde vært der, så kjøpte jeg kamera som 10 000 dyrere. Mm. For det er siste versjonen nå, den andre kommer til å bli oppdatert, så jeg tror i sikt så vil du bli mer fornøyd med det. Mm. Og da følger jeg det rådet i all hovedsak. Men det er jo egentlig, altså, det du snakker om der, er jo kanskje en av de viktigste faktorene som finnes. Det er jo tillit. Mm. Du har tillit til at de to du snakker med der vil gi deg riktig informasjon i forhold til det du skal kjøpe eller leie. Mm. Og det er jo den posisjonen vi ønsker å ha innen de ulike avdelingene også. Altså, sånn, hvis du retter da, forespørselen om det er på... de som er prosjektledere, altså våre kunder som er prosjektledere, byggledere eller altså, kjært barn har jo mange navn, men de skal jo kunne vanvittig mye. Altså det er jo kjemperespekt for den rollen der. Og hvis vi da klarer å avlaste de med at de får kunnskap inn fra våre avdelinger og har tillit til at de får riktig informasjon, og at de kan stole på det, det tror jeg de vil sette veldig pris på. Altså. Det er en voldsom kostnad for dere da. Altså, dere skal jo pakke inn all den kunnskapen inn i huset deres der også. Altså, dere må jo ha folk som har fagfelt, og at de får klart bruke det. Nok tid på det. Klart det. Til at de blir flinke. Ja, dette er ikke gjort over natta. Så dette tar jo tid å bygge opp, og så er det jo noe vi gjør sammen med kundene våre også. Men det er den veien vi tror at det går, og vi mener å se at det går også. Så kan du ta feil. Jeg har tatt feil før. Nei, men det er jo ikke bare å ansette folk. Da. Altså, hvis du ansetter meg og sier at skal si, jo, jeg er en brukbar selger, så du kan ansette meg, så hjelper det veldig lite hvis ikke jeg kan produkter altså inn og ut, eller er villig til å faktisk interessere meg for å finne ut forskjellen på de produktene. For da må jeg skjønne forskjellen på beltebredder og ditt og datt. Men det er sånn... samtidig så litt sånn avhengig av hvilken rolle du skal fylle, så trenger du jo ikke å kunne... Altså sånn, hvis du ikke skal jobbe med et produkt, så trenger du ikke å kunne så mye om det. Og hvis du skal være selger, så handler det jo egentlig... Altså, om å sette dem i kontakt. Ja, sånn sett, da er det å sette i kontakt med rett person. Jeg har vært ute i noen kundemøter og møtt kunder som er kjempedyktige og kan jo opp og ned og i mente om alle mulige produkter, mye mer enn meg. Og vi var i et kundemøte, og vi var heldige å ha en 8-9 prosjektledere, og de hadde jo da, i forhold til produktkunnskap, masse mer kunnskap enn meg. Men likevel så valgte de å bytte fra en annen leverandør til oss. Og jeg er jo den som kan minst om produktene i forhold til løftehøyder og vekt og bredder og energibehov og alt mulig. Mm. Men det er folk hos oss som er kjempeflinke på det, og det er tilstrekkelig. Altså sånn isolert sett for selgeren, så trenger jo ikke han å kunne det. Men å holde på å se innen energiavdelingen, så må du være god på varme og tørking og den slags. Strøm og deg, ja. Ja, klart det. Sånn avslutningsvis, å gå fra ordnet forhold i bankvesenet, kan du kalle Pettersson-gjengen galehus. Såpass med å stikke dem. Jeg er veldig glad i alle sammen, altså, det er galehus på en positiv måte, men de kjører på da. Ja. Blir det hatt noe fritid på det, eller? Du, jeg er jo først og fremst veldig takknemlig for at de har ønsket å ha meg på laget. Jeg synes det er kjempestas å jobbe der. Det er litt en kollega-gjeng du har. Definitivt. Det er ikke helt likt som i banken. Det kan vi være enig. Ikke det at det er noe gærlig i banken eller noe andre sted, men det er jo noen fargeklatter du jobber ihop med. Ja, men det har alltid vært sånn fra hockeyskolen også, så var det jo det var alltid noen fargeklatter i det laget. Altså,
Og, men samtidig så var det på en måte en, ja, sånn som du sa, ordnet forhold. Altså, ting er jo litt annerledes i en stor bank versus en ja, relativt stor gründerbedrift. Men, ja, for er det gründerbedrift, så er du ute i krigen hver dag. Det er jo snakk om å utvikle seg. Ja, og så er det jo sånn at man har jo fått noe å henge fingrene sine i, og man skiller jo ikke så mye på man ser ikke på klokka når man det jobber. Det går ikke det. Så, og det er jo et tegn på at man trives og har det gøy og synes dette er ordentlig, og synes det er kjempeinspirerende å kunne jobbe med andre mennesketyper som ser ting på en annen måte enn en selv, for det var jo altså på godt og vondt, ja. Altså, så var det jo kollegialt og bra i banken, men det var jo på en måte ganske like mennesketyper som på en måte du snakket samme språk med, men de så jo stort sett tingene på akkurat samme måte som deg, mens her er det jo sånn at de ser det på en annen måte enn deg, og det er jo interessant i seg selv, og når de tar en annen side av noe man sier, så er det sånn interessant å prøve å lære av det, og forstå hvorfor ser vedkommende fra, på den måten. Det er jo vanvittig lærekurve da, for han det da. Ja, rett inn i utleiebransjen, det er ganske røft. Ja, nei, det har vært... Bygg og anlegg er jo ganske heftig. Definitivt. Det har vært mye å sette seg inn i. Folk vet hva de vil ha der, og de er ikke senere med å hoppe videre liksom, til neste bedrift, hvis ikke du er på ballen. Ja, men jeg synes at, jeg synes jo, for å være helt ærlig, at vi har helt fantastiske folk, altså, og det er den kulturen vi har, og det smitter jo over på kundene. Altså, det folk hos oss gjør hver eneste dag er jo det som på en måte er den verdiskapningen vi leverer til samfunnet og til kundene våre, og det er man stolt av å være en del av, og det å kunne ha på seg ja, samme drakt som de, det er gøy. Døft. Blir det flere i den drakten fremover? Altså, gitt at man får til det man ønsker og så videre, så ønsker vi å bli flere, altså vi har jo behov for folk innen både stillas og ikke minst andre deler av butikken, så forhåpentligvis så kommer vi til å ansette noen i 2020. Er det bare å søke hos dere? Det er jo bare å søke. Så en åpen søknad er jo alltid lov, og det hadde vært moro det. Så det er bare å sende inn. Så bra. Takk for at du tok turen. Jo. Takk for at du ble invitert. Sette pris. Jo, i like måte. Det var ikke så gærlig dette. Det får man først vite når man...